vi hadde egentlig tenkt å ikke ha noe russebuss, vi. Altså, alle er så opptatt av å ha det feteste lydanlegget, feteste lysanlegget. Ja, vi har egentlig aldri vært noe opptatt av det. Vi har egentlig likt andre former for kultur, kan jeg si, da. Berlinepoplene av Anne B. Ragde. Vi er en lydbokbuss. Bibliotekarene. Å være grisebonde er ikke noe man drev med. Vi fant fort ut at det bør være i hvert fall et navn med litteratur. Ja. Ha noe med det å gjøre. Og russebusser har jo ofte litt sånn morsomme navn med ordspill. Ja. Så da hadde vi noen forslag, da. Ja. Ut og stjerne fester. Anne Spanks dagbok. Harry Potter og halvblodspenisten. Har du kuk i Musamami? Så ble det bibliotekarene. Ja, for vi er sponset av lydbokforlaget, hvor moren min jobber. Og hun godtok ikke fra perm til sperm. Fra perm til sperm. Avvist. Ja, velkommen. Hva syns dere om grotten vår? Det ser ikke så veldig mye ut som en grotte, egentlig. Nei, da tenkte jeg mer på Statens kunstnerbolig i grotten, da, men... Ja, hva skal vi gjøre nå, da? Skal vi skrive på buksen til hverandre, eller hvordan er det? Jeg er ikke så erfaren. Vi har fått inn en synssykt fet DJ som skal spille i rusttiden. Var dere klare for å klikke? Yeah! Jeg går inn på kjøkkenet og finner alkymisten. Denne kvelden var det brødskive til middag. Ah, shit, altså, den smeller den der Knausgård-Coelho-miksen, altså. Jeg er sykesakker. En med alkymisten. Hva er det her for noe? Kan vi ta stikket? Ja, får finne noen andre, kanskje? Skal du bli med meg? Jeg tenker jeg følger dere her, ja. Nei, sjekk, Geir hooker opp, da. Jeg tror jeg trenger lånekort for å gå med denne hjem. Det er en kjempevits i bibliotekarmiljøet. Det spørs ikke om jeg må demontere den bokhylla her først. Jeg har 1000 sider i buksa, noen vil fukte fingrene. Er det stiv perm, eller? Ja. Er det pocket, eller er det picket for en gang? Jeg bryr meg ikke om det er 1, 2 eller 3 bind. Her har det vært bind for flere år siden.